tillegg kan jeg gjennomgå elevarbeid direkte fra OneNote. For å raskt se gjennom elevarbeid trykker jeg på «Gjennomgå studenters arbeid». Deretter velger jeg den aktuelle inndelingen, i dette tilfellet norsk. Her utvider jeg oppgaven jeg opprettet tidligere og får en liste over alle elevene mine. Og nå kan jeg lett trykke på navnet til eleven jeg ønsker å se arbeidet til. Ettersom jeg har koblet klassenotatblokken til klassen i Microsoft Classroom, kan jeg også sende inn karakterene for oppgavene direkte til Microsoft Classroom. Etter hvert som jeg ser gjennom elevenes arbeid, skriver jeg bare inn poengsum. Når jeg nå går tilbake til Microsoft Classroom, kan jeg raskt se at 6 elever har levert inn oppgave, og at alle 6 har fått karakterer. Videre ser jeg karakterfordelingen til klassen, og jeg kan selvsagt gå inn for å se poengsummen til hver enkelt elev.